Nå skal vi se på dekodere ved hjelp av multisim. Her ser du at vi er godt i gang med å lage oss en BCD til 7-segment dekoder, men vi kan starte litt enklere. Hva er en dekoder? Vel, det er noe som detekterer et bitmønster og gir en ener ut hvis den er aktiv høy, og en 0 ut hvis den er en såkalt aktiv lav dekoder. Her har vi bitmønstre A3, A2, A1, A0, 0, 0, 1, 1. Altså vi får 0 inn her, 0 inn her, 1 inn her, 1 inn her. Disse blir invertert, så da er det bare enere inn her, og da får vi 1 ut her, så det er altså aktiv høy. Her har vi satt på en ring på slutten, og da får vi 0 ut her, og da er det aktiv lav. Og dette er altså en sånn 4-til-1 dekoder. Her har vi laget det i multisim. Her er A0 til A3. Her har vi inverterne, og det eneste som var forskjellen, det var jo at den ene brukte en åg, og den andre brukte en NAND, altså en åg med en invertering på enden. Og vi ser at når vi setter inn det bitmønsteret vi hadde, A0 var 1, A1 var 1, A2 var 0 og A3 var 0, så fikk vi aktiv høy ut her. Den lyser. Aktiv lav, den blir 0, ikke lyser. Hadde vi satt den til hvilken som helst annen verdi, så ville aktiv lav ha lyst, for å vise at det var ikke riktig, og aktiv høy ville ikke ha lyst, for å vise at det var ikke det bitmønsteret vi ønsket å detektere. Så skal vi lage oss en aktiv lav BCD til 7-segment display-dekoder. Her er sannhetstabellen, og den kan jo virke litt overveldende, men vi skal prøve å bryte det ned. Vi har desimaltallene fra 0 til 9. Her ser vi det 7-segment-displayen, som er bygd opp med at ting lyser her. I dette tilfellet så har vi altså et 3-tall, og siden den var aktiv lav, så må altså F og E være lik 1, og alle de andre lik 0. Og det vi går inn og ser her når vi har 3, altså 1 og 2 som er 3, så ser vi at det er E og F som er høy, og da får vi dette tallet 3. Og så finnes det kombinasjoner for alle de andre. Så, da er det jo bare å ta den logiske konverteren i multisim og prøve å lage forenklinger. Her ser vi at vi har vært inne på det som skal gi D når den er høy, og da ser vi at jeg har bare lagt inn for D nedover her, sannhetstabellen for D, og da ser vi at det er de første 9 som betyr noe, for det er jo BCD som går fra 0 til 9. Resten er bare sånn don't cares. Og når vi setter inn den her for D, så skal den være altså 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 1. Og da med forenkling så får vi dette uttrykket her. Og så har jeg tatt og funnet forenklinger for både A, B, C, D, E, F og G. Og så har jeg prøvd å drive med litt mønstergjenkjenning, sånn at jeg kan drive med gjenbruk. Her ser vi at ikke A, ikke B og ikke C, det går jo igjen her nede. Og her har vi ikke A og ikke B, så da kan vi først bygge opp den, og så kan vi henge på ikke C. Og på samme måten så har jeg funnet B og ikke C går igjen et par ganger, og så BC og BCD går igjen et par ganger. Og her er altså BCD-inngangen. Jeg har bare kalt det A, B og C og D. Så starter vi med A. Det er altså ikke A, ikke B, ikke C og D. Og så det er ikke A som kommer ut her, og så det er ikke B som kommer der. Og det endrer jeg sammen. Og så hvor kommer ikke C? Ikke C. Og D, det tar jeg og ender sammen her.
og så endrer jeg de to sammen her, sånn at jeg får hele det uttrykket. Og så kommer det noe her, B og ikke D. Da henter jeg ut B derifra, og så kommer ikke D derifra, og så tar jeg en OR-funksjon, en LR, og da får jeg ut A. Og så er det å teste med forskjellig input her på A, B, C og D, og da lyser det i det tilfellet for eksempel når vi B lik 1 og C lik 1, og så må du gå gjennom hele tabellen og så sjekke at A er sånn som du ønsker at det skal være. Og sånn kan du bare fortsette. Her har jeg tatt for B. Den består av B og ikke C ganger D, og så er det B og C ganger ikke D. Jeg skal ikke gå igjennom det, men du kan jo få kikke her på dette. Så henter jeg ut C. Den er jo relativt enkelt. Det er ikke B, C og ikke D. Så la oss prøve å hente den ut. Skal vi se. Det er her. Ikke B der. Så den har vi. Hvor er C-en hen? Kanskje den er på midten her. Ja, der har vi hentet ut C. Og så er det den siste. Det er ikke D. Den har vi hentet ut her, for her er invertering av D. Og så er det å kjøre alle mulige kombinasjoner. Man skal for eksempel reagere på denne kombinasjonen 0, 0, 1 og 0. Da skal denne C-en lyse. Og sånn fortsetter vi. Her er det D-en som får gjennomgå. Vi ser etter hvert at vi har fått en herlig spagetti her. Så er det den neste, det er E. Hvor har vi den? Den har vi her. Etter hvert så blir det jo selvfølgelig litt vanskelig å følge med på hvor ledningene går. Men ved å ta en og en av gangen så er det overkommelig. Her er F-en, den har jeg slengt opp her, for jeg fikk plass til den der. Og så er det den siste G, den hever jeg ned her, for det passet seg bra der nede. Så lager jeg meg en hierarkisk blokk av det hele, med BCD på inngangen, og så denne her 7-segmenten på utgangen. Jeg tar og hiver den opp her. Da har jeg den. Så fjerner jeg alt det rusk jeg hadde, for nå har jeg denne BCD til 7-segment her. BCD inn, og så ønsker jeg å få dette her til å presentere tallene, og siden dette var en aktiv lav, så må jeg invertere for å få det til å lyse i denne 7-segment-displayen. Og her har jeg da 0 på alle inngangene, og vi ser at jeg får tallet 0 her. Jeg kan jo prøve meg med et annet tall. Her har jeg prøvd meg med 1 og 8, det blir jo 9. Og med litt fantasi så kan jeg se at det går opp sånn, bort sånn og sånn og sånn, og det er jo da tallet 9. Det var i grunnen det jeg hadde tenkt å si om dekodere med å bruke multisynk.